I neste oppgave så skal vi begynne reisen mot hvordan vi skal finne x lik 30 som var fortjenestens maksimale verdi. For 30 var 400, men hvordan fant vi den 30? Jo, vi fant den ved å se på grafen. Men det vi skal gjøre nå er at vi skal finne den ut ved hjelp av regning. Og dette her blir fundamentalt i hele kurset. Og en ting som er helt fundamentalt, er at i et optimum, altså hvor det har kommet på en topp, for så vidt, eller en bunn, men her er en topp, så vet vi at tangenten, altså den linja som tangerer grafen, den må være flat eller horisontal i et hvert topppunkt eller bunnpunkt. Og det er på en måte det geometriske kravet vi setter for å regne ut x lik 30, som er da optimal. Det ser ganske banalt ut nå her, men dersom vi øker problemets natur i form av antall variabler, kanskje vi har ikke bare en x-verdi, men vi kan ha massevis av variabler her, og da blir det veldig, veldig vanskelig å se ved hjelp av grafen. For eksempel hvis vi har fire dimensjoner, så klarer vi ikke å lese av grafen hvor toppunktet er hen, og da må vi regne ut. Så dette er vi ekstremt interessert i, og det vi skal gjøre nå er det er en introduksjon til hva som kommer i kapittel 4, nemlig derivasjon. Så det vi egentlig gjør her nå er å derivere. Men vi skal nå bruke vanlig funksjonslære for å komme fram til dette her, i stedet for derivasjon. Men i prinsippet så er det derivasjon vi gjennomfører. Det vi gjør er at vi setter først, bare velger et vilkårlig punkt, x1, y1 her. Hvor som helst. Så tar vi et punkt her, x2, y2. Mellom de to punktene så går det en linje. Det kalles en sekant. Okay. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal finne et generelt uttrykk for en sekant, dersom du har valgt dette punktet x1, y1. Så vi tenker oss her nå at vi står her, og så velger vi x2, y2, og så får vi en sekant. Husk, det vi er ute etter nå, det er å finne tangenten i det punktet. For at siden vi har valgt x1, y1 vilkårlig her, så kan vi egentlig velge det punktet hvor vi vil hen. Så det vi ønsker er å finne et uttrykk først for sekanten, som er den rosa linja her, og deretter ønsker vi å finne et uttrykk for tangenten, som er den blå, i det punktet der. Så vi skal vise at ligningen for den rosa figuren her, den er gitt ved g av x, er lik minus x2 pluss x1 pluss 60, parentes, x minus x1 pluss y1. Ganske komplisert, men ikke alt for komplisert heller. Hvorfor det? Jo, for vi kan benytte oss av topunktsformelen. Vi har jo tross alt to punkter her, så vi kan skrive. Så topunktsformel. Så vet vi at g av x er lik da y2 minus y1 delt på x2 minus x1, x minus x1 pluss y1. Og legg merke til at det eneste vi trenger å regne ut her, det er denne her, for at x minus x1, det står der, og y1 står der. Vel, det som er kluet nå, at siden vi er på grafen, så kan vi sette inn f av x for y2 og y1. Så vi kan nå skrive f av x2 minus f av x1
dele på x2 minus x1. X minus x1 pluss y1. Og husk, dette her er stigningstallet til sekanten. Så det er stigningstallet her. Se hvor bratt den er. Nå kan vi da prøve å finne et uttrykk for den saken her. Og det skal jo helst bli den der. Ikke sant? Så for f av x2, det er da minus x i annen pluss 60x minus 500. Og så minus f av x1, da må vi ta parentes, minus x2 pluss 60x minus 500. Ok? Og så x2. Hvis det skal stå x2 der, x2 der, x1 der, x1 der, minus x2, x1. Så alt det som står her, det er det inntrykket her. For nå har vi satt inn for f av x her. Dette er f av x2. Og dette er f av x1. Ikke sant? Og så da x minus x1 pluss y1. Nå ser dere det, at vi kan skrive, og nå samler vi først x i annen ledd. Her blir det minus x i, x2 i annen, minus minus blir pluss x1 i annen. 60x i annen minus 60x1, det blir pluss altså 60x2 minus 60x1. Minus 500, minus, minus blir pluss 500, så den kan vi stryke. Så da får vi ikke noe mer der, og så får vi x2 minus x1. Og så skal vi gange dette med x minus x1 pluss y1. Legg merke til at vi har et minustall foran her, så jeg vil sette den som en utenfor minustallet. Som en utenfor parentesen, så sitter jeg minus x2 minus x1 da. Og begge to skal være i annen. Pluss 60 x2 minus 60 x1. Så gjorde jeg bare en liten triks. Vi bytta fortegn foran de x i annen ledda. Nå kan jeg benytte meg av konjugatsetninga her. Jeg må bare skrive på det her. Hvis a i annen minus b i annen, sant? Her står det x2 i annen minus x1 i annen, så her kan vi da bruke konjugatsetninga. Så får du minus x2 minus x1 gange x2 pluss x1. Kan jeg sette 60 utenfor her også, så det blir 60 ganger x2 minus x1 parentes. Så skal jeg da dele på x2 minus x1, x minus x1 pluss y1. Legg merke til at her står det x2 minus x1, her står det x2 minus x1, og her under står det x2 minus x1. Så da kan jeg stryke den med den og den. Det jeg sitter igjen med er minus x2 pluss x1 pluss 60. Det jeg sitter igjen med nå er minus x2 pluss x1 pluss 60. Jeg har strøket alt som er under, så da får jeg, det skal ganges med x minus x1 pluss y1. Jeg har jo ikke noe å nevne lenger. Og det var det vi skulle vise. For det var den ligningen der. Så da har jeg funnet uttrykk for sekanten.